det er jo bare posto familie, personlighet. Det er ganske mange krav, ganske store oppgaver. Og derfor så synes vi det er på sin plass at de legger det frem for Gud, en spesiell bønn. Og da har jeg vært menighetens bønnebånd av menigheten om å komme opp og ha forhold for familien. Og vil i andre forstandene være så snill å komme opp, så kan vi slå ring for den pastorfamilien. Dette ber vi om i Jesu navn. Amen.